går ikke klart opp I dagen, for å si det sånn. Så er det jo, altså det, når vi hører Tøssebro, altså hvis det slik, og vi stiller bare spørsmål, vi journalister, men hvis det slik at mangel på kunnskap om denne store gruppen, altså 200 barn tas hvert år,